Ja, vi gjennomførte kamp I helgen mot Mjøndalen. Et godt andredivisjonslag som ikke helt sikker på hvor de havna I fjor, tredje, fjerde plass. For vår del ikke noe stor gjennomføring. Vi får ikke til veldig mye av det vi vanligvis får til når vi gode. Vi sliter med å etablere eget spill. Produserer overraskende få målsjanser. Sånn sett så vi langt ifra fornøyd med kampen. I tillegg så slipper vi motstander til for enkelt, spesielt på skåringer. Når vi heller ikke klarer å sette opplagte målsjanser som straffer, så blir det vanskelig å vinne fotballkamper. Så nå har dette skjedd I to kamper etter hverandre, så vi får håpe at det brukt opp for I år. Heller ikke veldig mange enkeltspillere som klarer å utmerke seg positivt I kampen. Mange spiller på det jevne, og altså, det ikke veldig mange som utmerker seg negativt heller, men vi står ikke nok opp som lag til at vi drar I land en seier I en sånn match. Men vi spiller ikke bedre enn det motstanderen tillater, og her sånn møter vi et godt lag som nekter oss mye rom og plager oss hele tiden når vi har ball I beina, så blir det vanskelig for oss. Men uten tvil så har vi mye å jobbe med fremover, så denne uka venter det to nye kamper. Allerede torsdagen og tøff motstander lørdag mot Follo borte. Så da får vi jobbe videre. Ja, kan du ta litt om de kampene også? Hva forventer vi å få ut av dem? Ja, altså, vi forsøker å stille med to ulike lag de to kampene. Vi har såpass mye folk friske nå og tilgjengelige at vi stiller med et lag torsdagen og et nytt lag lørdagen.